Spørsmålet er, hva har man glemt? Time will show! Det er mange fordeler med å være lav. Som du ser, vi har god bæreplass. Men Tor Olav, 204. Hvordan går det? Highest gear ever. Klart det er ikke optimalt, for å si det sånn. Men jeg skal bytte denne sammen og stå i det. Et hotell, 34 deltakere. Blod, svette og tårer. Til slutt er det én vinner som står igjen som vinneren av det Ramsau farer. Velkommen til Hotell Tisleberger Hof. Jep, første morgen. Du er 7.30, hjelp. Magnus påstår at jeg har snorket en natt. Jeg skjønner ingenting av det. Jeg har sovet som en stein. Er du helt løk i fjeset ditt, sier du hva? Hva lurer, faen, har du filmet eller? Nei. Til lydopptak? Om jeg tok lydopptak, ja. Og der stikker vi til frokost. Ha det bra. Eskil! Ja. Hvordan er formen? Det er dritbra! Fra 1 til 10. Nei, det må være 11, ass! Eskil er en 11 av 10. Du er den. Hva? Formen. Men den er vel på en 4. Oi! Ja. Du kan være i form også. Du kan ikke være i form nå. Bare så. Midt på 3. 5... 6 av 10. 6 av 10. Tørres, formen, og hva er din Cobra uten de riktige vinterreifene? Truls. 6,3 av 10. Personlig er jeg en 6 av 10. Fornøyd med deg. Men det blir spennende å se. Mats Zuccarello Aasen, hvordan føles det? Zuccarello Aasen, nå er vi pikkel. Nå er vi på 700 meter høydesirkelen. Nå føles det ganske bra, nå begynner vi. Jeg har et stykk skisko som er ødelagt, så det eneste måten å få det på er å ikke bruke sokker. Men som for å sitere en tidligere... ikke bare tidligere, men skistjerne, Petter Nordtvik. Jeg gikk alltid med skirenn uten sokker. Så gikk det for han, så gikk det for meg. Ferdig med økt opp, Pikkel. Ja. Du meldte i bilen at formen var 4 av 10. Det... må ha vært kødd, fordi du var jævlig pigg. Det er flere som sliter mer enn Audun da, for å si det sånn. Pigg i dag. Følelsen opp bakken fra Pikkel. Ja, det var sær setting, ja. Det var, jeg meldte 6 av 10 før start. Må kanskje gå ned på, hva skal vi si, 5 av 10. Så nei, det er bra det. Lover godt for resten av samlingen. Planføkt da. Nå er det jogging til rulleskistadion, og så er det gå med skate uten stavet, tror jeg. Jeg følger ikke med, snakker bare. Så mange skilag, så har også vi en italiener i laget, det er Stefano. Ja, nå er vi kjører litt eksotisk mer på vi lager det. Man sier jo så at skiløpere ikke er myke. Bekrefte det. Når du blir stiv i ryggen, ja. Så er det 9 av 10 tilfeller, det skyldes øvre og nedre hamstringmuskulatur. Mener du det? Så det mener, jeg mener jo det. Det er derfor vi skal kjøre den enkle øvelsen. Vi ligger her og... Jungfrauenstein. Tvilaktat. Og godt humør. Nei, ikke da. Det er høyre her da. Husk, da jeg brakk tåa, så bare skjedde det. Plutselig så bare lå det. Harland,
Nei. Sponsoren ser det der, Emil, da vi kan ikke kodde på sånt på kamera. At jeg får i meg næring på økt. Du har bratt opp. Og jeg har ikke bratt ned også. Eskild har jo pigg. Det er masse pigg at han ikke gidder å følge oss. Rykker for fjerde gang. Tor Olav har lært den så lenge, så han klarer det å holde. Vi får se. Keep your distance. Nei, dere. Helt rolig. Nei, men helt rolig nå. Det er bare kuer. Det er kuer. Jeg er litt redd for kuer. Det er veldig store dyr. Her ser vi kulturlandskap og naturlandskap i samme forening. Det er bra. Sanjay, kuer, skummelt. Altid. Altid. Å, vi vann her. De er veldig store. Eskild er jo verdensmest til å lage hesterud. Jaa! Jaa! Jep, da har vi live fra panoramavegg. Vi skal opp på 2800 meters høyde. Dette blir en beinhard økt for menn, rett og slett. Der oppe skal vi. Ok, spesialklassen på tur. Han der er ikke engang 12 år gammel. Han der er ikke engang 160 høy. Jep, da har vi jobbet oss opp på 1005. Det er varmt. For en time siden så var det 8 pluss. Nå er det... Du kan gange med det med to. Svetten renner. Men er vi pigge? Ja, alltid. Fra 1 til 10. 13. Denne økta her er det som skaper menn ut av gutter. Det er en 5 av 10 kanskje i dag. Det var en tung dag i dag, ass. Det er bare å bite sammen tennene og fullføre økta med stil. Det er flaut, men... Nei, det var sånn at jeg var ned for telling i døgnet her, med litt feber og mageskjær. Så jeg må dessverre krype til kors og gi meg, altså. Snakkes på bånd. Ja, lykke til. Mens du går ned, så går vi oppover. Nei, Eskild. Her. Jeg er litt neffer nå. Ser litt ut som sånn månelandskap. Du er ikke 15 av 10 lenger nå, Eskild. Det er lov å si. Nei, jeg merker høydeskrekken, ass. Høydeskrekk? Hvilken høydeskrekk? Det er brått. Ja, det er vel... Hvor mange prosent stigning tror du det er, da? 90? Nei, 8. Det er hvertfall 80. Det er jo vegg. Men, YOLO! Høydeskrekken, Eskild. Ja. Nå kommer den. Altså, når Eskild har så høydeskrekk, så synes jeg det er rart at den var på den turen her. Men. Plutselig så var ikke Eskild foran lenger. Det verste som kan skje er at du detter og dør. Det går bra. Skala 1-10. Nei. Det er kødda. Det går bra. Nei, jeg bare kødda. Tenk, opp der har vi gått ned. Nå. En dag gammel. Du? Ja. Hallo. Da er det fotballkamp. Den viktigste økta på samlingen. Det er vi klare på. Tanker, Morten? Spilfyr. Morten er spilfyr. Morten van Schnellfarer. Mein spilfyr.
Maldivene. Mindspeaker. Nei, nå putter du sammen. Gå is. Benne. Den er gjemt under. Den er jævla skremt, vi kan bite. Ja, vi kan bite, tatt med skoene. Og der er du, lille Per. Skal du gå ut av dette rommet? Ja. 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 Spis pølsa til Tore. Det er skikkelig mye tusen. Det er ishockey. Nei, mer ulike. Oppdrag veldig kutt. Dette var spennende. Var oppdraget veldig kutt? Suksess! Great suksess! Yes, sir! Deilig da, slitser ut. Det som er veldig spennende er Eskil som kommer rundt hjørnet. Han har donga helt. For han drakk 5 energidrikker i går. Det var ikke så lurt, Eskil. Eskil! Prega! For å si det sånn da, hadde Eskil ikke vært prega så hadde han vært her nå. Eskil! Ja? Hvem er det lurer? Hva mener du? Jeg mener at du har drukket 5 energidrikk og er helt dong. Det var for å være jævlig rask på fotballen i går. Ja, så du merker jo nå. Ja, nå merker jeg det, men på fotballen i går gjorde jeg det jævlig bra. Slå dere da. Hold kjeft. Ja, nå er det riktig berg rundt vegg. Full berg igjen. Den første økta. Bare se på den utsikten her. Slutt da, Per! Det som skjer nå er at nå er vi galt å miste gruppa. Vi skulle ta bilder. Det gikk jo sånn passet dårlig, så nå har vi løpt oss vekk. Slutt da, Per! Vi vet ikke hvor vi er. Folk er uenige på hvor vi er. Ok, så skal vi bare fortsette å legge grusveien. Ja, ja. Der nede her! Det var akkurat det jeg sa! Hvorfor er det ikke rundt på løpetur? Nei, jeg tror han tok hele opp igjen. Her er vi i langt pokkerhold. Begynner å bli litt spredning i gruppa, men vi overlever, ikke Magnus? Det er så vidt der. Svitt der. Må vi ikke miste dem igjen, da. Nei, må vi følge med. Må vi løpe alle svingene opp igjen? Greiene er at jeg er faktisk jævlig sliten, da. Begynner å bli prega. Vi er på 980. Vi skal opp på 1200 meter. 1300. Dette er gøy. Nå koser vi oss. Bra! Jep. Hvor er vi nå? Jo, vi er på Allianz Arena. Ja, det var litt fett da. Var det sånn forventet? Det var jævlig nice. Er den banen litt liten der? Hæ? Er banen litt liten der? Altså, den banen er liten, ass. Men Lerkendal er større. Lerkendal ser altså større ut enn dette her, ifølge Tor Olav. Altså, selve banen, da. Hvem er høyest av Tor Olav Hegeland og Manuel Neuer? Er du fornøyd selv? Ja, jeg er fornøyd. Men gutt, det er Lars, da. Da har vi funnet drakk, men han må ha et nummer. Og da blir det nummer 10 med tomter, har vi bestemt. Ser godt. Det ble dødsfett. Det tror jeg Morten kommer til å elske. Hallo, Norway. How are you? Best kebab in München. Thank you very much, Norway. Norway fish, good. Thank you. Nå står vi her og printer ut bagasjetags og boarding kort. Vi har hatt litt problemer, men det løser seg til slutt. Vi kommer i mål. Alt løser seg med litt flaks.
Nei, slutt da, Finn.